Hei så alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her i dag. Her det jo som vanlig bare å vente til at enten Snøhvit dør, eller at vi må prøve å finne en potensiell ektemann for Askepott. Så det på en måte ikke så veldig mye som skjer her, så det egentlig basically bare å gjøre ting. Male for eksempel. Askepott ligger jo nå og sover, klokka jo 10:30, og Snøhvit sine behov egentlig ganske greie, så det liksom ikke noe særlig å foreta seg der. Så, vet du hva, jeg tror kanskje at jeg bare klipper til det skjer noe litt mer spennende her. Ok, nå har de voksne her, og de har fått spist, og de har fått gjort seg klart og fått alle behov opp, så da tenker jeg kanskje at vi drar ut med Askepott. Kan du bytte over til... Skal vi ta antrekk nummer to der? Og så reiser vi ut en tur. Klokka nå sånn cirka 3 på ettermiddagen, så vi kan prøve å dra på treningssenter for eksempel. Det kanskje på tide at vi gjør det også, for det veldig lett å legge på seg i det spillet her, så det kanskje litt lett å prøve å holde formen litt. Oi, her var det en høflig presentasjon. Gå og snakk med han der. Go, go, go! Han er voksen bare, men det trenger ikke ha noe å si det. De kan for eksempel vente litt med å få barn. Han flørtete, det egentlig bare supert. Fordi da kan vi gå rett på romantikk og spørre om singel. For mange av de vi har møtt til nå har vært enten gift eller opptatt, så... Brent er gift med Brent! Flott. Ja. Da dropper vi ham. Der kommer en hund! Og en katt! Rosie og Doc! Trem på slå! Oi, Supriya faktisk trener på det treningssenteret her. Du veldig dårlig på å trene boksebag. Litt, hva det egentlig den katten her driver med? What you doing? Nå stikker den selvfølgelig av når jeg kommer hit. Markus Flex er jo bakgrunnen her da. Kanskje vi skulle ha prøvd på... Han? Høflig presentasjon. Kan du gå og snakke med han? Vær så snill. Hva skjer da? Ok, kom til nivå 2 i karisma nå, kan something, something, something. Vi kan gjøre dagen lysere for andre simmer. Hvorfor alle gift? Kan vi dra på den der? Bare finn noen. Drar alene. Den der rampe-komi-gjeng-utfordringen, den kan vi prøve oss på her. Da vi prøver å bli med i komi-gjengen, så kan vi bare være morsomme hele veien. Diego, kanskje vi skal prøve oss på han. Ellers så det en NPC her da, Daniel Eide. Kanskje vi skal prøve oss på han. Vi må jo prøve å finne en fyr til Askepott. Høflig presentasjon, for da spretter humor, altså den med denne mannen, litt lenger opp. Så.
Jeg her bako, så du kan komme hit. Finia Paytham. Åh, det er så irriterende at du har flyttet om hvor ting står her. Romantikk, spør om singel. Han burde være singel. Wogrichov? Warda? Yes! Første fyren som singel. Spør om jobb. Og så vær sarkastisk om Voodoo. Gjør når er rampegjengen. Umulig pølsemim. Nå ligger vi litt i denne konkurransen her. Vi må prøve å vinne den, for da vinner vi 500 millioner. Vær sarkastisk en gang til. Han jobber som mixolog. I'm not surprised. Kom til nummer 2 i komedie. Nå kan Maskebot dra bank-bank-vitse for andre simmer. Kom til nummer 3 i komedie. Det gikk veldig fort. Nå kan Maskebot sette sammen og fremføre lange numre med henholdsvis datamaskin og mikrofon. Bank-bank-vits! Og etterliggende rampegjengen. Ertelysten plaging. Mulig pølsemim. Etterliggende rampegjengen. Prøv å gjøre litt flere sånne morsomme ting. Morsom. Kjær gøye og grimaser. Fortell litt om... Pump. Å, herregud, jeg klarer det ikke. Pantomime et eller annet. Gjør nå her rampegjengen. Kan du prøve å gjøre litt ting fort? Quick, quick, quick! De er vel venner der nå? Ja. Allerede. Gi kompliment om antrekk, for han likte ikke helt den der spøken å komme og si unnskyld. Nå leder vi med 5. Det veldig bra. Gjør den her av rampegjengen. Kom til nummer 4 i komedien. Nå kan Askepott dra vitser om mote. Haha, de underbuksene, ikke sant? Vær sarkastisk om Voodoo. Det virker som at hvis jeg gjør de, så får jeg mye fortere framgang på ferdighetene. Men jeg ikke helt sikker på det, men det i hvert fall noe jeg kan se på meg. For vi har gått fra 2 til 4 på veldig kort tid med komedien, så det må ligge noe i det. Jeg tror det. Fortell en fløsel. Flørtete vits. Gjør den her av rampegjengen. Fortell en morsom historie. Han er uflørtete. Greit å vite. Etterliggende, bla bla bla. Kom til nummer 5 i komedien. Nå kan Askepott trene stand-up-nummeret med en mikrofon, eller der det litt feil. Hun kan også bruke datamaskinen til å forbedre nummeret som allerede er skrevet, og som allerede er fremført. Jeg kommer til å tape den her, men det har ikke så veldig mye å si. Umulig pølsemim. Vær sarkastisk. Gjør den her av. Kom til nivå 6 i komedien. Nå kan Askepott komponere og fremføre middels lange numre, henholdsvis med datamaskin og mikrofon. Det er også mindre sannsynlig at hun lar seg affisere av folk som avbryter når hun står på scenen. Kom igjen, leder med 5. Fortsett å gjøre ditt beste for å få poeng til laget ditt. Jeg jobber med saken, for å si det sånn. Vitt som politikere. Fortell vits om Mota. Gjør bang bang vits. Komi-gjengen vant. Alle medlemmene i komi-gjengen har fått en komediemikrofon, fyrverkeri og 500 millioner. Dette var avsluttes om en time, så vi må prøve på å huske å se på det her. Her. Og slukk fyrverkeri. Hva? Hæ? Hvorfor
hvorfor får jeg ikke lov til å se på fyrverkere? Skal jeg liksom være sånn partypooper da, og bare komme her og slokke fyrverkere? Det er kjempekjedelig. Kommer ikke ut der. Gå hit. Ok, hva skjer her nå? Ok! Vi kan snakke litt mer med ham her. Hvor, var ikke den der mye høyere opp i sted? Si unnskyld. Du har sikkert gjort et eller annet gærent. Fortell en fløyfritt vits. Vi har begge lekt med begge to, så jeg håper det går bra. Snakk om avklaging. Nei, nå får vi ikke gjort noen ting. Så da tror jeg kanskje at vi reiser igjen. Klokka er uansett 1:30 på natta, så det er uansett på tide. Men vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg kommer til å speede opp tida litt. For det blir veldig lang tid å vente. Hvis jeg da skal komme med bare en episode i uka, og jeg ser ikke helt for meg at dere synes det er morsomt at det kommer med flere episoder i uka med det her, når det bare blir den der ventetiden på en måte. Så det jeg kanskje tenker er at jeg bare spiller litt utenfor, og så utenfor kamera, og bare venter til Snøhvit dør, eller i hvert fall blir eldre. Kan du gå på do? Så skal vi se hvor lenge hun har en, for det er en 11 dager til hun er pensjonist. Og det tar jo fortsatt litt tid etter at hun blir pensjonist, så vet du hva, jeg tror kanskje at jeg gjør det, og så håper jeg at dere forstår det, og at dere godtar det. Dere pleier å være veldig forståelsesfulle på sånne ting. Fordi jeg er redd for at hvis vi fortsetter i det sporet her, så kommer jeg til å kjede livet ut av meg. Så jeg tror kanskje at vi gjør det sånn, og så kommer jeg heller tilbake, forhåpentligvis da neste uke, med da litt mer action som skjer. Fordi sesong 2 av Disney Challenge er langt fra ferdig. Men som sagt, det kan bare bli veldig langtrekkelig hvis vi da fortsetter sånn som vi har gjort det nå. Men vet du hva, da vil jeg takke for meg, og så håper jeg at du legger igjen en tommel opp hvis du liker det jeg legger ut. Og at du husker å subscribe på kanalen min hvis du vil se mer av det jeg driver med. Men da vil jeg også takke meg, og så ses vi senere. Ha det bra!